Okay. Så er det en utvisning på... Ja, er... Får for den nummer to der også, tror du? Jardeskog. Så er det... Hvorfor skal det inn morsomt ut på her også? Det er... Han fikk en ordentlig vinge der. Sondre Grønli, den kjente han. Så er det skikkelig kalabalik ut på her. Nå er det bare å få opp døra. Han ligger rett ut, stjernespilleren. Det kan bety matcher for frispilleren. Balka har vel vært utestengt tidligere i år også, hvis ikke jeg husker helt feil. Ja, han velger å slenge handskene på en 0-5-gutt der, og det er klart man er med på samme regel, men slenge handskene. Ja, det må jo få ut på noe som kan få gutt. Ja, han skal ha det for at han sto opp i hvert fall, og ikke trakk seg. Ja, stort av Hampus Gustafsson og... Hjelpe. Tror han fikk seg inn på nesa i hvert fall. Han holder seg for nesa, han er oppe og går. Det er godt, er det. Han klarer å gå av isen selv. Skal vi se her nå. Utvisning situasjonen i hørnet først, hva som hender. Ja, var det utvisning? Okay, ja, så ser jeg ikke hva som hender videre, men det er i hvert fall ingen utvisning, det er tacklingen der, og sen vet jeg ikke hva som hender på slagsmålet där, för det sker så långt utanför bilden. Vi ser, vi sitter och ser ner. Där. Ja, han har slängt handsken också. Ja. Den ser man ju inte ofta nu. Och det är naturligtvis en hyfsad avstängning. Ska vi se, Jörgen. Han kommer igen. Han är väl att han är på väg ner och så slår han en gång till. Är det det som bildet visar, tror jag. Han får nummer to der også.